Konstanse er 7 år. Hun bor på en øy i et hus med en have, sammen med mammaen og pappaen sin og 7 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. I dammen nede ved fotballbanen er det fullt av froskeegg. Eggene ligger i en slags gelé. Geléen tar opp varme fra solen, slik at eggene ikke blir kalde og dør. Konstanse, Toralf og Evelina tar med seg noen av eggene hjem. Nå blir det liv og røre i det røde bassenget. Rumpetrollet begynner å få bakben, men det er fortsatt mye som mangler før det blir en frosk. Etter ca. 3 måneder skjer en stor forandring. Det kalles en metamorfose. Rumpetrollet er blitt en frosk. Nå skal den flytte opp på land. Den har fått øyne, en stor munn og spenstige bakben med svømmehud mellom tærne. Nå må den spise seg stor og mett før den går i dvale for vinteren. Michelle er kommet på besøk til Konstanse. De skal ri opp på heia med noen av froskene. Følgende Black Spirit og Jasmine får også være med. De løper stolt etter mammaene sine, Silke og Sofie. Nå skal froskene tilbake til naturen. Nå må de klare seg selv. Hva er det? Og hvilke eventyr som venter dem, er det ingen som vet.